Hallå folkens! Jag räknar med att de flesta kommer att höra mig, för även om vi är alla vi som sitter här, vi vet ju att vi sunnmöringar, vi är ju stilla och beskedna av oss. Men vi har ju den fördelen att stämma våra bär av och till i alla fall, och jag tror att jag ska pröva att snacka så pass högt att också alla de som sitter långt där bak klarar att höra mig. För att jag menar i alla fall själv att jag ska pröva frambringa ett relativt viktigt budskap. Jag ska frambringa ett budskap som nätet kommer till att dokumentera och fortälla varför det är viktigt att alla samman går och brukar stämmerätten sin. Varför det är viktigt att få på plats en ny kurs. Nätet för att det faktiskt är på tide att enkelt människa får en chans. Och jag må bara säga följande. För cirka en halv uke sedan så såg jag på nyheterna på TV. Det gör jag för så vidt hver dag. Men denne nyhetssendingen, den har spikret seg fast i hodet mitt. Jeg får henne ikke ut. Og jeg må bare si det at av og til så våkner jeg opp og svetter og tenker på utsagna til Knut Storberget. Så dere Halden fengsel? Eller for å rette litt på det, så dere nye Halden designhotell? Jeg har ikke sett på maken. Vi har en justisminister som springer runt och fortæller att han har fått ned kriminaliteten. Han har i hvert fall fått bort soningsköerna. Ja, är det något rart? Han har ju slått ut fångarna. Och då är det inte problem att få bättre plats i fängelse hvis du släpper dem ut. Och nu har ju man kommit på den nya idén. Och det att det kan ju till och med henne att de rödgröna menar att en och annan allvarlig kriminalitet kriminell skal måtte sitte i fengsel. Men da er det viktig at han ikke vet at han er i fengsel. Jeg så dere nyhetssendinger. Det nye fengsel i Halden er formet ut slik. Det kan ikke være gitter. For å føle dem seg innesperret. Det skal være et eget kulturhus. For det kan jo hende han vil gjøre på noe på fritiden sin. Innskyld meg, har de noe annet fritiden sitt inne? Og i tillegg så skal de ha et eget hus. Fordi at de skal jo ha besøk av familien. Og da må de få privatliv i fängslet. Folkens, jeg tør våge følgende påstand. Hvis jeg hadde vært en äldre person och pleietrengende person i Halden, ja, jeg vil faktiskt gå så langt och si følgende. Jeg foreslår att vi tar det nærmeste sykehjemmet i Halden, och så setter vi noen sprossar, noen gitter foran vinduet på det sykehjemmet. Så flyttar vi fangene dit inn, och så tar vi de äldre och så setter vi dem in i det nye designhotellet. Och så lever de det tillbudet. Låt de äldre få beställa mat av meny. Låt de äldre få ett kulturhus. Ja, folkens, låt de äldre få ett eget hus där de kan möta familjen och få friheten tillbaka. Det är mina prioriteringar. Och Knut Storberget, jag ser fram till den dagen jag fått kasta ut av kontoret så jag slipper ha mareritt om det. Vi har en del ulöst uppgave. Och det bringer mig faktiskt över på vad är det jag vill prioritera? Jo, jag vill faktiskt prioritera de människor som tränger det mest. Jag vill prioritera de människor, alltså hjälpplejeträngande människor och sjuka människor som har behov för hjälp. En kriminell har inte hjälp till att komma ut av fängslet. Hoppas det hjälper Knut Storbergan med. Men äldre plejeträngande människor tränger faktiskt hjälp i vardagen sin. Och då tränger du några rättigheter som ligger i bunn för att få detta på plats. Och då må vi faktiskt törra och si att vi vill ge äldre plejeträngande en lovfästa rätt till sykehemsplats när behovet tillsier det. Är ni eniga? Vi må törra och si att pensionister inte må få avkorta pensionen sin för att de är gift. Har du hört på sånt? I CT så stilte jeg spørsmålet, det var til forrige finansminister, P. Christian Foss. For dette med avkorting av pensjoner for gift og samboende, det irriterer meg grønn. Jeg skal jo bli pensjonist en gang, jeg jo forhåpentligvis. Så jeg sendte brev, hvorfor avkorter vi pensjonen til dem som er gift eller samboende? Vet dere hva han skrev tilbake? Det å være gift er en stordrivs fordel. Ja, han har ikke vært gift med samme som jeg, men det vet jo ikke.
Folkens, leste dere Sunnmørsposten i går? Denne mannen redd for Harald Tom Nesvik. Fylkesordfører i Sør-Trøndelag Tor O. Sandvik mister nattesøvn med tanke på at FrP's Harald Tom Nesvik blir helseminister. Vel, for det første skal han en berolige med én ting. Det er det ikke jeg som bestemmer, det er det Siv Jensen. Hun skal bli statsminister, folkens. Siv Jensen skal bli statsminister. Hun skal plukke ut sine. Og for å si det sånn, Tor O. Sandvik har all mulig grunn til å være nervøs. Men grunnen til at Tor O. Sandvik har grunn til å være nervøs, er ikke for at Fremskrittspartiet får helseministeren. Men det er fordi at når vi endrer helsepolitikken, så vil befolkningen faktisk se at det er vår politikk som virker. Det er vår politikk som skal ha ned helsekøene. Det er vår politikk som skal sørge for at eldre pleietrengende mennesker får et sted å være. I tillegg til å være der, så skal de også få et tilbud. Ikke bare et pleietilbud, men også et sosialt tilbud. Det må ikke bli slik at eldreomsorgen skal bære preg av at det er en oppbevaringsplass. Nei, det skal være en plass der du til og med skal få lov å oppleve noe. Det skal være en plass der du skal ha et innhold, og at du skal føle at du fortsatt er i live og har noe å bidra med. Det gjør ikke dine regjeringer. Dine regjeringer sa faktisk i fjor nei til 2000 sykehjelpsplasser, til tross for at behovet er enormt. Folkens, jeg skal love dere én ting. Jeg skal ikke legge ned St. Olavs hospital. Det var til Hans Sandvik, hvis han hørte på. Men jeg skal i hvert fall love én ting. Og det er at, og det gjelder både meg og de andre fra Fremskrittspartiet, hvis vi blir så heldige å bli valgt inn på Stortinget, så skal vi jobbe hver eneste dag for å ivareta befolkningen i Møre og Romsdal sin interesse. For den stortingspolitikere har en all for lei tendens til å glemme hvor man kommer ifra. Jeg er brennsikker på at jeg ikke har glemt det. Og jeg tror at jeg viser det relativt ofte. Jeg kommer aldri til å glemme at det er fra Møre og Romsdal. Jeg kommer aldri til å glemme at vi skal ha et oppegående helsevesen. Jeg kommer aldri til å glemme at politiet også på våre kanter må ha ressurser til å bekjempe kriminelle. Og jeg kommer aldri til å akseptere at ikke kommunene må få lov til å si nei til at det etableres asylmottak i sitt nærområde. Det må kommunene få lov til å si nei til. Men vi skal føre en politikk som gjør at disse asylmottakene ikke blir nødvendige, fordi at så mange ikke skal komme hit. Vi har mer enn nok problemer i utgangspunktet. Da vil jeg avslutte med to ting. Det ene er et punkt jeg mener er viktig å nevne. Fremskrittspartiet er også garantisten for at Stadskipstunnel skal realiseres. Fremskrittspartiet er det eneste partiet som har vært standhaftig på dette. Fremskrittspartiet er også standhaftig på at vi må ha på plass en bærekraftig og langsiktig nettolønnsordning for offshore-næringen, slik at vi sikrer arbeidsplassene i fremtiden. Og min lovnad til slutt, og den skal jeg holde til min døyende dag. Jeg representerer Møre og Romsdal og Fremskrittspartiet, og det skal jaggu meg vise igjen på Stortinget også. Takk for meg.